Det skal vel på julebord, det kanskje. I fer alder på julebord. Alder, selv om svineribbe er det beste jeg vet. Men uten surkål, da. For det tåler ikke. I fer slik sure oppstøtt av det. Det er likevel som en rødkål, da. Da får jeg utslett at. Svarte prikker. I tåler egentlig ikke svineribbe heller, da. Men jeg tåler det bedre enn pinnkjøtt. Pinnkjøtt er så vanskelig å få til å sette for meg. Jeg har ikke avføring på en måned. Men svineribbe så gikk det bare 9 dager. Hvis de passer på å drikke solo av det. Det eneste jeg tåler, det er lutfisk. Men det liker jeg ikke. Og det er ikke noe artig å sitte på julaften og maule lutfisk når du ikke liker det engang. Katten min liker ikke lutfisk heller. Han liker makrell i tomat, han. Men det tåler han ikke å ha. Han blir så kluring til det. Og det er i alle fall ikke noe artig å sette på julaften i lag med en katt som er sur. Og så er det typisk med at jula er midt på vinteren. Vi blir så deprimerte på vinteren. Fryktelig deprimert. Det er mørkere som gjør det. Og så blir jeg så sjuk at fryktelig sjuk. Forkjørt. I nys, ofte og høyt, og da blir kattene redde og rømmer slik at de blir alene i mørkere. Jeg er så allergisk, jeg visste det. At jeg kan ikke ha teppen i hus. Og når jeg nys da, så blir det ekko. Av og til så prøver jeg å gå på arbeid, da. Vaske jobb. Men de tåler ikke vaskemidlet. Jeg får slik utslett eksem. Det er så mye eksem i at jeg kunne tatt eksem med en artium. Jeg har handsker, da. Men jeg tåler ikke det heller. Så da blir jeg så kald på hendene, da. Fryktelig kald på hendene, slik at jeg begynner å nyse. Nedi vaskebøtta. Da får jeg skumme fra vaskebøtta opp i ansiktet, da. Slik at jeg får utslipp der òg. Onde nasen. Da blir det lukt å snyte seg, da. Det er ikke noe som er verre enn å ikke snyte seg. Vet du, en må bare svele om det. Da blir jeg så kvalm. Fryktelig kvalm. Vet du, jeg måtte fare og doktorer og fortelle om alt det her. Da fikk jeg prøve slik lysterapi.
Da ble de snøblind. Det blir bedre til våres, da. Men det hjelper ikke med det. Vår sola er så låkått øynene mine der. Da må jeg bruke solbriller, og da blir det mørkt om sommeren her, da. Senast av alle, men jeg kjempa min kamp for verdiene jeg trodde på. Hvor det bart blei diktator og verdsatt av mitt folk. Jeg har alt jeg nokosinne drømt av å ha. Men jeg trenger en person å dele med. Jeg har så mykje kjærleik å gi. Ta min hånd så skal du sjå. Eva, i det hele tre rike, Polen, Belgia, Frankrike. Eva, jeg en mann, du en pike, du og jeg ganske like, og like bare leke best. Første gang jeg så deg var jeg kun resepsjonist, du løfta meg opp. Du ble min livsprotagonist. Kjære, slutt å tenk på ting du ikke kan forandre. I vår kjærleiksboka vil vi alltid ha hverandre. Bombene regner over Tyskland i natt, men hjertet mitt over det ved de for deg. Kjærleiken tross alt. Adon, du ga meg hele tre rike, Ole Belgia og Frankrike. Adon, du en mann, jeg en pike, du og jeg ganske like, like barn er til best. Soldater du legger hånda di i min, og du viser meg vei. Fronta deg til meg, men jeg elsker deg bare meg. Vi to skal gå sammen uansett hva som skjer. Du er min kvinne.
Belgia, Frankrike. Eva, det er man jo en pike. Vår kjærlighet vil aldri vike. Men nå skildrer den oss av. På turné en måned, men det enda så. Men uansett, det noe eget med, et, med en god kjærlighetshistorie, ikke det? Veldig, det veldig sjeldent vi ser det I et revynummer, da. Når den skal harselere med makta og kødde med nabobygda, så det begrenset kan rekke over, ikke sant? Men I revymiljøet, der skjer det ting. Etter at Aina Kristiansen I Kvitter fra Knotten var konferansier på NM I revy 2019 og annonsert fra scenen at hun var singel, så fant hun Bernt Lendegen I Strand Revylag som satt I salen tonen. Dem, ja. De har til og med fått et kjærlighetsbarn I form av revynummeret Pina du Lada, som vi nettopp har sett, og som vant wildcard-konkurransen når vi var på turné. Og nå de forlovet. Enn det. Og jeg jo singel. Ja. Sant, det rart. Så dere kan jo tro jeg var snar med å stryke bunadskjorta da jeg fikk beskjed om at jeg skulle få være med her I kveld. Det jo ikke bare en manne fra Tverrelvdalen som blir maset på for å si det sånn. Det flere som returneres til vår Herre uåpnet. Eller, pent brukt da. For da Aina skulle være konferansier, så tok hun på seg den fineste kjolen hun hadde for å imponere gutta boys. Kan jo ikke jeg være noe dårligere. Man blir jo litt mo I knærne av føggelen på ryggen, ikke sant? Det jo... Fin, eh? Så det bare å hit me up etter forestilling, altså. Hvem vet, kanskje for oss konferansiere at det blir en ny tradisjon. Men det kan uansett ikke bli før etter vi har sett neste revynummer. Her Tjongsfjord-revyen med Piratprat. Femten gaster på døden manns kiste. Hyve og høy og en flaske med rom. Oh, nei, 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 nei. Ikke noe alkohol for banketten etterpå. Åh. Vi får ønske velkommen til årets møte I UP. Uorganiserte pirater. Vi kjører I gang med et opprop. Kapten Rødskjegg. Ja. Kapten Sortebil. Tom Jonny. Her! Der var du, ja. Før vi går I gang med sakslista, så tar vi godkjenning av innkallingen. Noen innvendinger her? Ja. Rødskjegg. Det ikke litt gammeldags å sende innkallingen med flaskepost? Det noe du har bestandig gjort.
Har du noen gode forslag? Ja. E-post. E-post? Ja, vi kan jo kanskje ta en stemming på noe da. Hvis du stemmer for e-post, vis dem en stemmetegn nå. Det blir flaskepost. Vi får gå i gang med sak nummer en, som omhandler da de nye permisjonsreglene. Noen som har noe her? Jeg har. Ja. Er det mulig å få permisjon med lønn for å fære til dyrlegen med denne sinte fuglen? Nei, da må du nok bruke avspaseringen din. Å, jeg må bestandig bruke avspasering. Ja, bruk avspasering din, slikter! Fredrik, har du noe? Ja. Vær så god. Ja. Som dere vet, så er jo jeg nå ute i sånn pappa-permisjon. Ja. Ja. Og så har jo jeg denne armen her. Ja. Og som dere sikkert forstår, så er det jo klin umulig å bytte bleia med en sånn arm. Ja. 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 Så da blir jo spørsmålet mitt. Kan jeg få overført min pappa-permisjon til kjæringa? Hæ? Jeg vet ikke. Åh, du vet jo ingenting. Tror du må ta meg NAV? NAV! Vi får gå videre. Sak nummer to, som da omhandler HMS. Som vi alle vet, så har det ikke skjedd så mye på de siste 650 årene. Og nå kan det se ut, så vi må begynne å bruke redningsvest. Nei, er det mulig? Se nå her. Nei, du tar ikke på med redningsvest. Det ser ut som en påskekylling. Nei, men å ha det verket. Ja, i tillegg så må vi faktisk begynne å bruke sikring under klatring i masta. Nei, vi bruker jo ikke sikring i mast. Vi er jo ikke noe barnehage heller. Hæ? Sist, men ikke minst, så må vi faktisk ha hjelm på i nærkamp. Det er sånn det blir. Hjelm i nærkamp? Hæ? Det her er jo krenkelse. Hva? Sikring i mast? Hva? Det er et overtramp. Jeg finner meg ikke i det. Og redningsvest. Du er alt for den. Stor skjortebil, sett den ned. Det har vi gjort. Åh, bestandig er det avgjort. Fader. Det er voldsomt. Vi får gå over på eventuelt. Noen som har noe her. Ja, ja, vær med. Ta med. Ja, det. Kom an. Jeg bare lurer på om ikke det var på tide at jeg skulle få med et sånn skikkelig kjørøvernavn snart. Skikkelig kjørøvernavn? Ja. Hva ser veien med Tom Jonny? Nei, det er for så vidt ikke noe i veien med det, men er dere mer svung over kapten Sabeltan, for eksempel? Kapten Sabeltan er jo opptatt. Ja. De vil ikke på med noe piratkopiering. Nei, det blir Tom Jonny. Ja, Sabeltan. Ja! Med en gang. Vi er klar. Gutta, vi får heise seil. Ja, endelig skjer det. Plyndring og voldtekt 24-7. Hvor skal vi? Er det Seychellen, er det Maldivene, er det Barbados eller Jamaica? Fortell! Ja. Det var Fosen. Vi skal inn i sambandet Flakk-Rørvik. Det kan jo bli litt tussig med tussefløyta, vet du.
tradisjonelle knottenbunader. Og de er veldig enkle i sin form. Det er en såkalt klassisk beltestakk. Ja, og som de sikkert også legger merke til, da, så er det veldig enkle drakter. Men det her skulle det vært mye mer på. Skulle det vært veldig mye mer på denne drakten. For eksempel så skulle det vært en veldig fin brodert kråsklut foran her. Ja. Med de tradisjonelle knottenstengene. Skulle det vært det. Men ifølge de lange husflidstradisjonene på knotten, så er det ikke lov å tre nåla på fjæra sjø. Nei. Og nå ser ikke vi sjøen fra oppå knotten. Nei. Så vi tar ingen sjanser. Egentlig har vært veldig fin veva knottakyse oppå her. Ja. Ja, veldig fin for oss som klær huva. Ja. Ja. Ta til ære, Kari. Ta til ære der. Ja, du ser så dum ut. Herregud. Ja. Ja, men den veldig fin og veva, herre kysa, altså. Ja, men ifølge de lange husflidstradisjonene på knotten, så er det ikke lov å renne på veven når nordavind kommer fra vest. Og nå kan ikke vi himmelretningen, vi er jo på knotten. Nei, så vi tar ingen sjanser. Ja. Greit. Og så skulle det også ha vært veldig sånn fin forseggjort livmorband rundt her, som skulle ha vært i fengerfekla. Ja, men ifølge de lange husflidstradisjonene på knotten, så er det ikke lov å fengerfekke når den har mensen. Nei. Og vi er jo ikke synkron. Nei. Så vi tar ingen sjanser. Og av og til, vet du, så blir det så tøssig med tøssefløyt at jeg blir nødt til å rope på hånd. Ja, kom av deg, tøssen. Ja, kom av deg, tøssen. Apoch! Nei. Det på tide å ta det støvet som ennå ikke har skrevet. Om den dagen knotten fløg så lavt at når jeg løfta på knott og kustrusa, fikk jeg knottstekk på knott og kusa. Sang! Ja, nå spiller vi deg! Sang! Unnskyld meg! I all verden var dere der for noe. Det var et stev. Det var et stev som var... Ja. Si meg, hvorfor all verden holder på å steve oppå her, da? Ja, men Ragna, vi er jo knotten, husflid og stevlag, og det, jeg synes det er veldig mye husflid og ganske lite stev. Så nei! Det var den dagen... Nei, ikke begynne på! Det var den... Nei! Vi er ikke noe stevlag! Vi er knotten, husflid og strevlag. Vi strever med husflid. Det er veldig vanskelig. Vi er ikke noe flønt. Vi har ikke sjans! Streve? Ja, nei, vi er ikke noe flønt. Vi har ikke sjans. Nei. Vi, det skulle ha, herre draktene skulle egentlig ha vært veldig mye mer på herre draktene her, egentlig. Ja. Vi har jo ikke engang laget draktene her, selv vi. Nei, det er noen andre som har laget draktene her, da. Ja. For i likhet med resten av norsk bunadstradisjon, så er draktene her og sydd i Thailand.